Sånn, da tror jeg vi er på. Da må vi bare få høre oss om det er noen som ser oss, og om det er noen som hører oss. Så hvis du er på og har lyst til å få med deg holdt opp i denne sendinga, så er det veldig fint hvis du hører hva jeg sier, og også ser hva jeg sier. Så skriv gjerne hei eller bare en like i kommentarfeltet, så blir jeg veldig glad. Her er det i hvert fall to på, så hvis dere har lyst til å bare skrive hei, så blir jeg veldig glad, for da vet jeg at dere får med dere hva jeg driver med. Nå var det flere på. Hyggelig, hyggelig. Bare avvente litt, og jeg ser der var det to likes, i hvert fall. Bra. Ja. Hei, Marianne. Takk. Da hører og ser dere meg. Så bra. Jeg skal snakke i dag om akupressur og hei, hei, hyggelig. Og kinesisk medisin, hvor vi kan hjelpe hundene våre med dette fagfeltet. Jeg er da Charlotte. Dette er Alma, som er med meg som min obligatoriske assistent. Og jeg jobber jo som lærer på skolen innen fagfeltet akupressur. Og lærer da i denne utdanningen vi har her. Og dette er jo et veldig stort fagfelt, så man må dele det litt opp for å kunne på en måte forstå sammenhenger noen ganger, da. Men det er noen punkter som er mer enkle å forstå, og hvordan vi kan bruke de for å hjelpe hundene våre. Så i dag så skal jeg ta for meg et punkt som er veldig, veldig kjent og veldig mye brukt. Både på hund, hest og menneske. Det punktet heter large intestine 4, som da betyr tykk tarm 4. Og i kinesisk medisin så er det sånn at vi har ulike meridianer som går i kroppen, opp og ned, fram og tilbake, hit og dit. Og disse tilhører da både det på en måte fysiske organet, men også et mye større system da, og prosess. Så tykktarm er blant annet et organ og en prosess som da har en egen median. Dette er et såkalt yang-organ, og det har da en yin-partner som er lunge og lungeprosessen. Så lunge og large intestine har et sånn hånd-i-hanske-forhold. Så hvis det er ubalanse, som vi sier i kinesisk medisin, da har vi mer fokus på ubalanser og gjenopprette denne harmonien mellom de ubalansene som finnes da, for å hjelpe kroppen. Så hvis vi har en ubalanse i den ene prosessen eller organet, så vil det også påvirke det andre organet og prosessen. Og bare for å ta veldig kort litt teori, så har vi en grunnleggende teori som heter fem-elements-teorien, som vi bruker når vi skal diagnostisere og hjelpe dyret. Og i denne fem-elements-teorien så har vi mange prosesser og organer som vi differensierer etter, eller kategoriserer. Og i lunge og tykktarm er jo da under metallelementet. Og metallelementet er den tiden og sesongen vi faktisk er inne i nå, for alle har hver sin sesong da. Så hvis man har utfordringer som på en måte utpeker seg mer i denne sesongen nå, så er det sannsynlig at man har ubalanser i hvert fall disse to, eller en av de prosessene, lunge eller tykktarm. Og nå på høsten så er det jo veldig vanlig at type respirasjonsplager kan oppstå, men også mer mageutfordringer. Kanskje mest synlig på hest i forhold til kolikk. Så det er på en måte bare litt sånn for å putte litt konkrete ting på disse prosessene da. Dette punktet, large intestine 4, jeg skal vise det på Alma her. Hun sitter feil vei, for hun vil gjerne ha den godisen i godiskåla der bak. Men dette punktet her, det er det vi kaller et veldig godt punkt for å styrke kroppen innenfra, hvis det har vært en form for belastning. Og
vi kan jo på en måte dele det opp i litt sånn vestlig tankegang og i kinesisk medisintankegang når vi skal finne ut om dette punktet er bra å bruke. Så jeg tenkte bare lese opp noen punkter så dere får med dere litt hva vi har i hodet når vi tenker hvordan vi kan bruke dette punktet for å hjelpe hunden. Indikasjoner. Da har vi at det er et masterpunkt for ansikt og munn. Og grunnen til at vi sier det er fordi at det punktet på mennesket ligger jo... Skal vi se. Dette blir motsatt. Her. På det beinet her. Og den meridianen går oppover sånn og opp til ansiktet. Så har man utfordringer på en måte i ansiktet, munnen eller hodet, så kan det også være godt å påvirke dette punktet og denne meridianen generelt. Derfor sier vi at det er et masterpunkt for ansikt og munn. Videre kan det være godt ved neseutflod, neseblødninger, ansiktsparalyse, senebetennelser, tannproblemer, feber, lupus, som er en autoimmun sykdom, og immunrelaterte hudsykdommer. Så dette punktet her er veldig, veldig godt for generelt det vi kaller immunforsvaret og styrke kroppen innenfra, i tillegg til det jeg har nevnt nå da. Og for de som er spesielt interesserte, så har vi jo egne fagtermer innenfor kinesisk medisin. Så indikasjoner innen TCM, som vi sier, som er tradisjonell kinesisk medisin, så sier vi at det fjerner utvendig vind. Det fremmer spredning av lunge-qi, som er da denne lungeprosessen. Det regulerer defensiv-qi og svette. Det lindrer smerte. Det er et veldig, veldig anerkjent punkt for å lindre smerte. Særlig sammen med et annet punkt som heter lever 3, så det får vi vise en annen gang. Det tonifiserer qi, som er den vitale energien i kroppen. Det fremmer øyne, nese, ører og munn, som vi da på en måte forstår i vestlig tankegang også. Det fremmer fødsel, og det beroliger sinnet. Og det fremmer fødsel, akkurat det punktet der, er faktisk en kontraindikasjon, så det er et veldig, veldig viktig og vesentlig informasjon som man må vite hvis man skal bruke punktet. Og det er hvis det er et drektig dyr eller hund, så kan det fremme fødsel, og det vil man jo svært sjelden, i hvert fall i starten av drektigheten da. Hvis det er overtid, så er det jo fint å bruke det sånn sett, men man må vite at man ikke bruker det for tidlig sånn sett. Så da tenkte jeg å vise punktet, hvis det ikke er noe spørsmål til det jeg har nevnt nå. Fyr løs. Alma er relativt klar. Nå er jo ikke hun så veldig stor, så jeg skal prøve å vise det veldig, veldig godt på det lille beinet her. Skal vi se. Tar vi skjermen litt ned. Sånn. Det er da på frambeinet. Og det leddet som går ut i ulvekloa, den her, det er jo nummer 1 da. Så det er ikke det på det beinet. Og hvis vi tenker oss håndleddet, eller karpalleddet som det heter, så er det de beina, eller knoklene som går ned herfra. Og det er da mellom nummer 2 og 3. Skal vi se. Åh, jeg synes ikke det var så kult å stå på 2 bein. Skal vi se. Så ulveklo er på nummer 1. Og nummer 2 er her. Ut fra dette håndleddet. Og så nummer 3 er da den siden av. Så det er mellom disse to. I den... kylen der. Nå er Alma ferdig. Ja, flink jente. Bare gi en liten godis. Og få litt betalt for jobben. Forstod dere hvor det lå en? Ja, jeg må være litt sånn i lav høyde her for å både ha kamera og Alma i fokus. Og bordet. Men dette punktet kan man da stimulere eller massere med fingeren sin. Det er jo det akupressur er. Det er jo akkurat det samme som akupunktur,
men da bruker man jo nål og punkterer huden. Men man har like god effekt ved å massere punktet, og det kan man gjøre med da en finger, hvor man masserer punktet i sånn 30-60 sekunder, 2-4 ganger om dagen. Og så gjør man det et par-tre dager, og så ser man an hvordan hunden responderer på det. Det jo ikke alltid man ser noe, men det vil likevel påvirke kroppen for det. Så det et veldig godt punkt å bruke hvis man har da immunrelaterte tilstander i kroppen, men også smerter og problemer her oppe, hode, ansikt, tenner, men også utover sånn sett i armen i forhold til senbetennelser, men også generelt for hele kroppen og styrke kroppen. Så det var egentlig det jeg hadde om det punktet. Det noen spørsmål? Så det bare å spørre i vei. Hvis det ikke det, så det helt greit. Men dette punktet her i hvert fall veldig kjent punkt og mye brukt. Så ikke vær noe redd for å på en måte teste det. Man kan på en måte ikke gjøre noe galt om det ikke et drektig dyr da, og man ikke ønsker å påvirke fødsel sånn sett. Hvor hardt masserer du? Du trenger ikke å massere så veldig hardt, bare sånn lett trykk, fordi at disse meridianene og punktene sitter mer i ytterlaget av huden. De sitter ikke dypt langt inni. Så man trenger ikke å ta hardt. Hvor pekte du på mennesker? Skal vi se. Da har vi hånda mi her, og så har vi det beinet som går, skal vi se. Man kan vise det. Her har man jo på en måte den trekanten her, og så har du det beinet her, som heter metakarpalbein. Så da det midt på det beinet. Noen ganger så kjenner man faktisk at det et ømt punkt, og da det der. Så håper du så og forstod hvor det punktet var. Jeg kommer ikke til å vise på hest, for det har jeg ikke her. Men hester har jo litt større arealer, sånn sett, så de har jo absolutt dette punktet de også. Men nå det hunden vi har fokus på her, da. Bare hyggelig. Alma ferdig. Eller? Ja. Nei, men det var det jeg hadde. Så kommer vi sikkert tilbake med noen andre punkter, så du får bare følge med. Kjempeflott og mild måte å hjelpe kroppen på. Supert, da får du bare ha en fin dag lenge. Ha det bra!